Har du lyst til å studere kjemi? Nydelig! Da har du kommet rett. Og her på NTNU har du faktisk tre ulike valg. Hun der studerer bachelor i kjemi. Han er borte. Studerer kjemiingeniør. Og hun her studerer industriell kjemi og bioteknologi. Ok, dette kan virke litt komplisert. Men hun som studerer bachelor, hun gjør et ordentlig dypdykk i kjemi. Her har de mest kjemifag av alle. Vil du være med å skape morgendagens medisiner? Eller kanskje forske på hjernen? Elsker du lab? Ja, da er dette noe for deg. Enten du tar masteren her i Norge, eller i utlandet. Han som går kjemiingeniør, går jo også en bachelor. Men det hun leser om, det gjør han i praksis. Ja, sånn grovt sett. Her blir man god på beregning, og klarer til å gå rett ut i jobb som ingeniør i små og store bedrifter når man er ferdig. Det var faktisk en kjemiingeniør som utviklet koronatesten. Og så var det vår kjære industrielle kjemi- og bioteknologistudent da. Hun går en integrert master, som vil si at det går 5 år før de er ferdig utdannet. Om han lærer å bruke formlene, ja, så fokuserer hun på hvorfor formlene er som de er. Her blir det sivilingeniører, som er ettertraktet på jobbmarkedet, både i industrien og innen forskning. Alle disse tre studerer kjemi ved NTNU. Lurer du på hvilket studie som passer deg best? Prøv valgomaten vår.